tourisme avec. Là, je suis sur là. Je vais voir, ça va bien. Ja, da var vi her da. Taurin, behandlingshjem. Nå er det bare å finne seg til rette. Lykke til, Jonas! Men hei Jonas, velkommen til Kaurin Rehabiliteringssenter. Jo, takk. Jo, Kaurin et rehabiliteringssenter bestående av fire bestyrere, deriblant meg. Og mitt navn jo Kenneth Holter, og de fire andre tullinger. La meg vise dem til rommet. Jo, her på senteret har vi jo mange fasiliteter som meget interessante å prøve. Blant annet har vi svømmehall, som meget... Det ganske stille. Mange av våre klienter liker denne form for underholdning. Jo, på lørdagskvelden så ble jeg koset med boller og brus, så faktisk ble vi også av saft til middagen. Og når det nevnt, saften produseres faktisk her på huset. Vi pleier å kjøpe en hel haug med appelsiner og skvise og skvise. Det faktisk torsdagsunderholdningen. Spise appelsiner. Og det veldig, veldig artig aktivitet. Det veldig mange som koser seg med dette. For våre klienter har jo veldig sære interesser mange ganger. Og appelsinpressing en av de mest populære idrettene å drive med. Sånn. Det blir jævlig sterk av det. Så da vi her ved rom 121, som skal være ditt rom den neste tiden. Og la oss ta en titt her inne. Jeg kan la deg være litt i fred her inne, mens jeg går og ordner noen praktiske gjøremål. Kos deg! Er denne kornblandingen nå det er da? Hæ? Sandal og sånt der. Sånn det er det da. Fine plater. Sånn i oss. Handler og sånt der. Det er det. Du kan se. Og hjem! Om deres ned, ja! Skal du bli med oss? Har du en kaffe? Vises hansvar med en konsentrasjon og følelse. Utenpasset, Ulf.
kjente teknikker, du må føle dansebevegelsene i føtter. Du må gå sånn. Tenk at du danser. Tenk at du danser hiphop mens du bokser. Men du har ikke sjans. Så må du lære dere grunnleggende bevegelser. Hvis du sånn, ikke sant? Du må alltid ha den der. Så den! Og treffer din første mot her! Da er du mester, altså. Da er du the champions. Kom. Men, slå. Jeg trykte da. Hva? Det er ikke du jo galme! Du kan ikke slå med kepsen da. Kunne jo det verste av Godille. Kikk meg nå. Forstår du, slik at du har vist disse aggressive tendenser? Jeg er rimelig forbannet. Vi driver litt med slikt her på hospitalet, tror jeg vel. Hospitalet, vet du. Det er den som tier samtykker. Heist. Jeg vet ikke hvilke regler dere har satt opp. Går du rundt og slår folk der? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg har ikke som barn å gjøre det, men... Når jeg blir forbannet, så kan jeg slå. Sånn, jeg er skikkelig jævlig dritforbannet når folk prøver å slå dem som jobber for meg. Det, han jobber ikke for det, han er innsatt pasient samme som meg, det vet du jævlig godt. Og hvis du tror det er noe fleksitiv for deg å ha den situasjonen du står i, så kan du faen meg... Ta ikke den tonen, unge mann. Kan du faen meg ta og reise hjem, pakke kofferten og ta frakken din og gå, altså. Ta ikke den tonen på meg, unge mann. Dette er det skikkelig forbannet for. Sorry for skiten som hendte før i dag. Ja, det går bra. Det var ikke meningen. Nei. Blir bare så jævla forbannet når folk slår av med kepsen hele tiden. Ja, det høres en borrhyl noen gang. Hæ? Har du hørt det? Du kan få lage lyder du også. Hæ? Du kan lage lyder. Ja. Prøv da. Ah! Ja, det er en mektig bra start, det. Ja. Ja! Nei, nå tar vi natt, da. Går det ikke engang å få drit i fred? Det har gått 5 måneder siden Jonas var her, og han kom veldig langt, men han kom jo ikke helt til mål. Nå skal han ut i den store verden, han har vært forberedt på dette lenge, men de siste skrittene må han naturligvis ta selv. Så det er ikke stort mer jeg kan si enn lykke til, Jonas. Din tanke er fri. Jonas, lykke til videre i verden. Det har vært en stor glede for meg. Lykke til med Jonas. Tusen takk! Ja, lykke til! Ha det bra, Jonas! Jonas!
found out, man, the moment that they said you never can. They said you may be very good, but down below you'll stay, it's understood. No, he says it's wrong to judge the state of man by where the fate has made him pale or tan. I do believe in order that truth can be real, we must heal our land. Heal our land, heal our land, heal our land today. Heal our land, heal our land, heal our land, heal our land today. Don't delay, don't delay. La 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 la, don't delay. The girl became a raging fire the moment that they said forget desire. Desire. This land of opportunity is not the same for you and we. Be wise. No, she will not bow and meekly stand aside. She will. Yeah.